chip to the mark the name. Alright, so you go up on the Du er videre til dag to. Ja. Har du mye i potten? Ja, 80 000. Oi. Det er ikke verst. Ja, greit det. Skal vi gjøre det for å slå ut alle nå og stikke av seieren? Nei, det kan jeg ikke si her nå. Et skjult triks. Ja. Jeg er ute av konkurransen. Jeg forsvant i går rett før de stengte. Synes ikke du det er litt sånn urettferdig at jeg ikke får være med videre? Jo, siden du er jente så synes jeg det. Ja, for det burde jo vært et eller annet handicap. Ja. Jo, kanskje. Ja, jeg er enig. Jeg er det. Men er det sterkt sollys? Ja, det er, har du ikke sett lyset i taket. Ja. Funker det med den der da? Ja, det gjør som regel det. Vi snakker. Ja. Make out. Ja. Lykke til. Mannen med den hotteste dressen. Jo. Går det bra? Ja, visst. Vi er klar for dag to nå. Ja, har du mye penger? Nei. Det er ikke tunga. 111 000 cirka. Oi, det ser lovende ut for meg og deg. Ja, det går. Vi deler potten. Selvfølgelig. Klart å gjøre det. Kanskje si nei til en sånn som du vet. Vi får bruke det på bryllupet. Ja, absolutt. Ja. Lykke til. Takk for det. Se, jeg har altså... Hvor mye du har? Har jeg mer enn deg? En gang til. Har jeg mer enn deg? Hva er det som står? Ja, men jeg har med brillene. Jeg har 85. Jeg har 25 800. Nei, den vil jeg ha. Ja, den vil jeg ha. Ja, den vil jeg ha også. Hvordan tror du dette kommer til å gå? Nei, det aner jeg ikke, gutt. Jeg er ganske fersk i dette her, så jeg er litt nysgjerrig på det. Du har trua? Må jo ha det, da. Det får gå som det går. Hva skal du bruke pengene til hvis du vinner? Åh, så langt har jeg ikke tenkt den, da. Men da blir det vel Vegas, tenker jeg. Da blir det Vegas. Ja. Jeg blir lett med deg. Ja, takk. Ja. Ja, endelig en. Jeg kjenner som jeg er med videre. Hei. Jeg visste det var lurt å bli kjent med deg. Mm-hmm. Hvor mye har du i posen til? I posen har vi sett den i 84. Oi. Mm-hmm. Det ser lovende ut for oss. Vi er fornøyde med det, vet du. Det er vi, vet du. Mm-hmm. Det blir kos. Det blir kos. Så hva har du tenkt å gjøre nå fremover for å slå ut av det? Nei, først skal vi åpne posen og sette frem chipsene, så skal vi nå se hva de andre gjør. Har du en favorithånd? Ja, det blir vel 7-2 etter at vi spilte den ganske hardt i går, så... Oi. Det er ikke verst. Ja. Lykke til. Takk. Mm. Neste blondino på dag to. Ja, det var din ord. Går det bra? Nei, det gjør ikke det. Nei, han liter ikke. Hvor mye du har? Jeg har 28 000. Ja, men du dobler lett den, altså. Jeg håper det. Ja. Jeg satser på deg, jeg. Ja, men det er bra. Jeg må få en blondino til topps. Ja, det var gøy. Ja. Lykke til. Det er det.
Men i Fixlimit Hold'em 2012. Gratulerer. Ja, tusen takk, tusen takk. Hvordan føltes det å bli norgesmester? Det var kanskje ikke den øvelsen du hadde regnet med å bli norgesmester i? Jeg regnet med at det måtte bli enten Fixlimit Hold'em eller Horse, fordi at jeg er best i minbet poker, så jeg regnet med det ble en av de to hvis det skulle noensinne bli det. Så jeg tok faktisk skammelig feil, jeg der. Ja, altså, ja, det gjorde det. Jeg lov å si det. Du, ikke bare det, men du gikk jo også veldig, veldig, veldig dypt i nettopp Horse-turneringen. Ja, jeg gjorde det. Det var mange gode spillere med der, og
mange spillere har sett opp til og beundret for deres ferdigheter, så det artig å komme heads up mot Torstein og nesten klare å vinne. Ja, for hvis du hadde vunnet, så hadde du blitt historisk. Du hadde vært den første spilleren som hadde tatt to NM-titler under ett mesterskap. Ja, det stemmer det. Det har jeg ikke tenkt så mye over, men det hadde vært veldig bra å gjøre det, selvfølgelig. Men allikevel en førsteplass, en seier, en titel og en andreplass i Norgesmesterskapet i poker 2012. Det står det respekt av, Marius. Ja, det føler jeg absolutt at jeg gjør. Jeg var veldig fornøyd når jeg og Torsten igjen i Horsen. Så, altså, uansett hvordan det gikk der, så hadde jeg vært strålende fornøyd. Så, det lukter player of the year. Ja, når Tollefsen har også gjort det veldig bra i år, så vi får se hva som skjer. Du har en seier. Er en seier. Det teller mye. Så er jeg med en fersk Norgesmester, Endre Sagstuen. Du vant Pot Limit Omaha. Gratulerer. Tusen takk. Fortell litt om hvordan turneringen fortonet seg. Nei, det følte spillet satt bra, og det var godt at jeg rannet bra. Ja, det var en morsom turnering. Det var jo stort felt i Omaha i år. Satte vel rekord for den øvelsen? Ja, det var... Det var mange gode spillere, så jeg er fornøyd med å ha tatt ned den. Ja, det skal sies at det var mange gode spillere med, og det er klart man må gli litt i løpet av en Omaha-turnering. Var det noen spesielle ting som skjedde som gjorde at du gikk så dypt? Nei. Var det bare godt spill? Nei, jeg var ikke all in bak, men jeg hadde ikke uflaks, det hadde jeg ikke. Hendene holdt, og det var mye bra spots, riktig spots. Det var artig. Fortell litt om finalebordet. Finalebordet tok lang tid før det gikk fra 7 til 6 spillere. Men jeg følte jeg valgte bra spot, så jeg er fornøyd med spillet mitt. Og, ja. Endre Sagstuen, gratulerer med Norgesmestertittelen. Tusen takk. Jeg sitter her med Norgesmesteren i heads-up, Eirik Ruud Iversen. Først av alt, Eirik, gratulerer. Tusen takk. Du, heads-up-feltet, det er jo som regel fryktelig sterkt, og det var ikke noe mindre sterkt i år. Nei, jeg vil si at det var den hardeste turneringen. Fortell litt om veien din gjennom heads-upen. Møtte først deltidspoker, og så møtte jeg Andreas Høyvold og Stefan Kjærstad, Markus Garberg og så Henrik Tollefsen i finalen. Og dette er faktisk noen av Norges sterkeste spillere som du har slått heads up. Det var det. Så jeg er veldig fornøyd. Ja. Og Henrik Tollefsen er jo Norgesmester, hadde muligheten til å ta sin andre titel, men det satte du en stoppe for. Men jeg vet at du kjenner Henrik veldig godt, at dere er gode venner. Ja, vi kjente hverandre ikke så veldig godt før NM nå, men jeg kunne ikke la den gå til Trondheim og til Holmen på Østlandet. Ja, det høres bra ut, Erik. Ja, hva er planen videre? Det er vel bare å fortsette å spille på nett og fortsette å grinde. Hva? Jeg tenkte litt på det, akkurat dette med poker. Det må jo være fantastisk å kunne konkurrere på lik linje med andre i en sport. Helt klart. Veldig kjekt at jeg kan hevde meg der. Mm. Snakket også med Henrik Tollefsen, og han sa i etterkant at vi har fått en veldig verdig heads-up-vinner, Erik. Det er veldig hyggelig å gjøre. Det er det. Nok en gang gratulerer. Tusen takk. Thank you.
første bordet. Nei. Første bordet så du postet. Ja, det er det. Bare gikk bedre så. Ja. Det gikk bedre så. Norgesmester Ida Landsverk, du vant dameøvelsen. Gratulerer, Ida. Tusen takk. Du er jo på en måte den første norgesmesteren kvinnelige, for vi har en online norgesmester, vi har en norgesmester i Freeroll NM, Lotte Westrum, men du er den første under offisielt live NM. Hvordan føles det? Det føles naturlig nok utrolig gøy. Det er morsomt å vinne en titel under NM, uten tvil. Du kom jo til slutt heads up med Alar Lee, og det var det mange som var litt spent på. Ja. Nei, det var, den heads upen gikk jo ganske fort. Det tok jo tre høner før vi var all in der, og vi hadde ganske lik stack. Alar hadde sånn 25k mer eller noe. Så det begynner med at hun racer, og så ser jeg på firepar og pusher, siden blindene er så høye med firepar. Så får jeg snapcallen der, og da blir jeg klart veldig nervøs, men så hadde hun konknekt, det var en flip. Så, og det sto. Det gjorde det. Du, det har vært litt sånn snakk rundt dette her med dame-NM, og det er mange som mener at damene selvfølgelig i poker så stiller de på lik linje med gutta, så det er ikke nødvendig med en egen dameøvelse. Hva synes du om det? Nei, jeg er helt enig. Jeg føler at jenter og gutter har like forutsetninger for å bli gode i poker egentlig. Men det er jo et mannsdominert miljø uten tvil. Men
Nei, sånn som det var i under den ladies-eventen, så følte jeg liksom den største forskjellen at jenter kanskje litt mer forsiktige i spillestilen, men etter hvert som ute i pokerturneringen så følte jeg at feltet ble bare tøffere og tøffere egentlig, og alt går på spillererfaring, og det ikke så mange jenter som har spilt mye poker, kanskje. Det jo kjempefelt her nede, og vi over 1000 spillere. Nå spilles main event akkurat nå, og det absolutt veldig mange jenter fortsatt med i turneringen. Så jeg tror dere har klart bevist at dere like gode som oss gutta. Men allikevel for rekrutteringen så det kanskje nyttig med en egen dameøvelse. Ja, det tror jeg absolutt. Jeg synes det kjempebra at Fropsi har fått til en sånn event. Jeg tror det vil bli flere og flere damer for hvert NM fremover. Det tror jeg. Takk skal du ha, Ida. Lykke til videre. Tusen takk.
Players in the
Det er stopp. Jeg ser tida. Ja, ja.
passer dårlig for stekken min. Det er